Så før videoen starter så vil jeg bare si at jeg er ekstremt stolt av å være ambassadør for RFSU, fordi jeg synes dette er sinnssykt viktig å sette lys på. At det ikke skal være så tabubelagt å snakke om noe som jeg har stått for fra tidenes morgen. Og sex og kommunikasjon er like viktig, om ikke mer viktig, nå i den situasjonen vi sitter i nå. Altså da etter at korona slo til. Det er også grunnen til at denne videoen har blitt utsatt en stund, er fordi at, ja, på grunn av situasjonen da, så må vi ha holdt videoen tilbake frem til nå. Så videoen er spilt inn for en liten stund siden. Så håper jeg i hvert fall at dere alle stay safe and be protected and wash your hands and all that. And then, let's get on with the video. Hjertelig velkommen tilbake til en ny video på min kanal på et nytt sted. Nå sitter jeg på Splay-kontorene, altså. Og i dag så skal jeg faktisk ha en video om sex igjen. Men denne videoen kommer til å bli mer utfyllende og mer, altså bare om sex og ikke om andre ting. Så her kommer det å være mye om sex og sårbarhet, og jeg svarer egentlig på deres spørsmål fra både gutter og jenter. Og denne videoen er jeg så sinnssykt stolt over at det er i samarbeid med RFSU. Hvem skulle trodd at disse sex-videoene mine som er så tabu kommer til å få en sponsor? Ikke dere. RFSU har på en måte tidligere hatt en kampanje som heter Dare Condom, og nå har de kommet med en Dare Condom 2, hvor hovedfokuset da i denne kampanjen er sårbarhet. Og de har en sykt bra video hvor man kan se gutten og eller jentas perspektiv. En sammenheng hvor de først er på fest, og så drar de ut i skogen, og så skal de ha sex. Og så kan man se hva gutten tenker, og jenta tenker. Fordi jeg personlig elsker å sitte og se på sånne der shortfilms på YouTube og sånt, og det er en sånn pluss at jeg får liksom roa meg litt ned. Fordi jeg, som mange andre, tenker jeg er veldig sånn nervøse når det kommer til sånn, hva tenker gutten angående sex og kondom og kropp, og hva er det de tenker egentlig? Jeg har satt veldig pris på den videoen, og jeg håper at dere ser den, fordi det er en veldig fin video. Så jeg kommer til å linke den videoen under, sånn at dere har muligheten til å se den. Og det her er ikke noe jeg sier bare fordi at jeg får betalt for å si det. Det her er noe jeg sier fordi jeg virkelig mener det. Fordi det er et så naturlig blikk på det. Så jeg tenkte egentlig at jeg bare skulle svare på spørsmålene dere har sendt inn, og så tar vi det derfra. Første spørsmål er, det er forskjellig fra person til person, men har du noen tips til hva man kan prøve for å bli tent? At det er veldig vanskelig å svare på, fordi det er veldig forskjellig fra person til person, men mitt egentlig tips nummer 1 er kommunikasjon, og på en måte spørre hva den andre parten ønsker eller liker, og liksom bare høre sånn, ja, hva er det du liker under sex, hva er det du, liksom snakke sammen da, for det er en ekstremt viktig ting når man skal ha samleie eller sex, eller eventuelt bare gjøre noe seksuelt sammen, så er det veldig viktig med kommunikasjon, fordi hvis ikke så ender det veldig mye usikkerhet, og det kan jeg skrive under på av egen erfaring. Ja, snakke sammen, det er vel tips nummer 1, å utforske selv, hvis du er usikker på hva du selv liker og hva du selv blir tent av. Utforsk selv, finn ut. Bare bruk tida med deg selv, fordi altså, det er sånn som i et forhold, du kan ikke regne med at du får det bra ved å få en kjæreste. Du må ha det bra med deg selv først. Og det her er heller ikke meningen at jeg skal sitte her som en helsesøster eller seksolog, fordi jeg er ikke utdannet noen av delene. Det her er bare meg som snakker fra min alder og mine erfaringer, og som en helt normal ungdom slash ung voksen forteller dere hva. Jeg bare snakker fra mine erfaringer og hva jeg selv tror og har følt på da. Så ikke ta det her som at jeg skal sitte og belære noen. Det her kommer bare til å være tips og hvordan jeg føler det. Så da er det jo noe veien. Det lyset her da. Ja. Jeg synes kondom ødelegger stemninga. Hvordan kan man unngå det? Jeg skjønner veldig godt hva du prater om, fordi jeg forstår at det kan være på en måte en dårlig icebreaker, eller man kan tenke at det er noe negativt å spørre om en kondom. Man kan tenke at, oi, er jeg hore hvis jeg spør om å bruke kondom? Og gutten kan tenke liksom, å, tror hun at jeg tror at hun har en kjønnssykdom nå som jeg spør om å bruke kondom? Kondom er det eneste som beskytter mot kjønnssykdommer. Hvis du da synes at kondomen er ubehagelig, så er det masse forskjellige typer. Men å unngå det, jeg ville bare spurt. Jeg har sagt, har du kondom, eller skal vi, eller bare smell den opp og si, skal vi putte på, eller bare si helt klart at jeg vil ikke ha sex med mindre vi har kondom. Og om han da ikke respekterer det, eller hun ikke respekterer det, så er det kanskje ikke noe vits. Er det rart at jeg ikke har hatt sex enda, selv om jeg er 19 år? Absolutt ikke. Når du skal ha sex, så er det ekstremt viktig at du er klar, og at du er sikker på det, og det er noe du på en måte har tenkt og følt på, at du er klar lenge. Sex burde ikke ligges noe press på. Så
Og jeg ville heller bare sagt at det er veldig kult at du ikke har hatt sex sånn, at du venter. Hør på deg selv, og respekt det da. Når man skal ha sex, er det gutten som kler av deg, eller gjør du det selv? Vet du hva? Det er helt opp til dem det gjelder, situasjonen. Det kommer mest sannsynlig naturlig for seg. Det er ikke noe dere planlegger at, ok, skal jeg kle av deg, eller skal du kle av meg, eller skal du gjøre det selv? Når jeg har sex, så pleier ikke på en måte vi å kle av hverandre. Jeg har på en måte bare kledd av meg selv. Det skjer naturlig, og det er derfor jeg ikke på en måte har tenkt på det heller, hvem som kledd av hvem. Men det er viktig med kommunikasjon her også. Det er liksom hovedtråden gjennom alle disse spørsmålene, føler jeg, er å snakke sammen. Snakk om det, fordi sexen og opplevelsen og følelsen blir bare så mye bedre når man har kommunikasjon. Er det sannsynlig at kondomen sprekker? Vil ikke bli gravid som 16-åring? Det som er veldig viktig når man bruker kondom, det er fire steg. Det er for det første skarpe gjenstander, som negler og tenner, at de ikke skraper borti og eventuelt lager et hull på kondomen, så pass på det. Det andre er luft i kondomen. Når du tar på en kondom, nå har ikke jeg noe vise på, men det er på en måte en sånn tipp på toppen av kondomet, og den holder du inne, sånn at den lufta som er i den lille tippen går ut, og så drar du den ned, og da vil det ikke være noe luft der, og det er også veldig viktig at det ikke er noe luft inne i kondomen når du har sex. Og så er det også viktig med friksjon. Hvis det er for tørt i vagina eller på penis med kondom, så kan det hende at det kan lage hull. Så bruk glidemiddel. Pass på da at kondomet er på en måte glatt og vått. Og så altså det der med skarpe gjenstander også. Ikke ha nøklene dine tilgjengelige når du trer på et kondom. Er det smart av jenter å gå på p-piller fordi gutter ikke alltid bruker kondom? Jeg vil si at det alltid er lurt å bruke prevensjon. Jeg anbefaler. Det er ikke sånn at jeg her skal sitte og anbefale alle dere å begynne med en eller annen prevensjonsmiddel som p-piller eller p-stav eller sånn og sånn og sånn. Det må dere føle på selv og snakke med lege og sånt. Jeg vil også bare anbefale å alltid bruke kondom, hvertfall hvis ikke du går på noen prevensjonsmidler, så bruk kondom, fordi du vet aldri. Altså, du kan ha syklus-app og alt, men plutselig, vet du, så kan det skje. Så kondom er veldig viktig, og det er en grunn til at kondomet finnes. Så bruk det. Det kan føles ut som at det er herk, selv om det er ekstremt enkelt å bare putte det på penis. Det er virkelig verdt det, fordi plutselig sitter du der med klamydia, eller så er du gravid, og så da kan du tenke, hva hvis jeg bare brukte den kondomen, ikke sant? Hva er orgasme? Orgasme er når du på en måte når det punktet under stimulering, eller sex, eller penetrering, at du får en ekstremt bra følelse i hele kroppen. Det er deilig. Du kjenner veldig fort om du får en orgasme eller ikke, vil jeg si. Og jenter for eksempel kan få masse orgasmer etter hverandre. Jeg har jo ikke fått orgasme under sex noen gang, eller med en annen person. Det har bare vært meg alene med mine ting. Men orgasme, jeg vil bare forklare det som en ekstremt bra følelse som prikker igjen i hele kroppen og utløser dopamin, og du bare kjenner at hoppet min fungerer. Gutt 14 har trang forhud og lurer på hvordan det er å ha sex da. Nå er jo ikke jeg gutt med hverken penis eller forhud, men jeg vet at det er mange gutter som sliter med trang forhud, så det jeg vil ha anbefalt deg er egentlig å gå til legen med det, på grunn av at hvis du går lengre med trang forhud, så kan det, altså det er lurt å bare få behandlet det. Jeg er jo som sagt ikke gutt, så jeg har ikke akkurat opplevd det her, men jeg kjenner folk som har hatt det her problemet da. Og jeg ville da anbefalt å kanskje ikke ha sex enda da, før du har på en måte funnet ut av forhuden din. Brukte du kondom første gang? Jeg brukte kondom første gang jeg hadde sex, og jeg husker jo ikke så veldig mye av det, siden da var jeg 15. Vent til det er 16 kanskje, for det er loven, men jeg bare kastet meg på det toget jeg. Men jeg husker at jeg var i hvert fall veldig klar for det, og jeg var ikke angret kun etterpå. Men jeg husker i hvert fall at det var ikke jeg som tok den på, det var han. Bare lure på om man må barbere eller shave noe spesielt når man skal ha sex. Det føler jeg helt opp til deg selv. Om du vil ha hår leden til når du har sex, så har du det. Hvis du ikke vil ha det, hvis ikke du er komfortabel med å ha hår, så har du ikke noen hår. Da shaver du deg. Jeg vet at noen sier at spør partner, og det er sånn, ja, men er ikke det viktigste at du er komfortabel? Jeg personlig liker meg best shava. Da føler jeg meg mest komfortabel i egen kropp. Men det er ikke noe sånn at jeg friker ut hvis ikke jeg har shava meg på en uke, og så eventuelt har jeg sex med en ukes hår på tåsmor. Det bryr jeg meg ingenting om. Altså, det er ikke sånn at jeg friker ut hvis jeg skal ligge med noen, og det har gått en uke eller to etter shaving. Men det er meg, personlig. Jeg er redd han skal bli fornærmet om jeg spør om vi kan bruke kondom. Hjelp. Som sagt, det viktigste er kommunikasjon. Snakk om det. Stå på ditt om du virkelig vil bruke kondom. Som jeg anbefaler, så står du på ditt. Om han da sier, nei, og kanskje er det, og det kjenner ikke noe i penis, og det er bare dritt, så sier du, nei vel, men da har vi ikke sex, fordi det er viktig. Er det vondt å ha sex for første gang? Har lyst, men vet ikke om jeg tør. Her blir jeg litt sånn, vet ikke om jeg tør, da burde du vente. Og om det er vondt å ha sex, det er veldig individuelt. Jeg
Personlig fikk ikke kjempevondt, men det var ikke akkurat behagelig. Jeg vil ikke si at din første sexopplevelse kommer til å bli himmelsk og deilig, og du kommer bare til å ligge der og være sånn, oh, dette er digg. Absolutt ikke, det er veldig mye nervøsitet, fordi det er første gang du gjør det. Det er altså penis i vagina, som aldri har skjedd før. Det kommer til å være trangt, annerledes, og kanskje litt vondt, litt ubehagelig. Det er nok mer ubehagelig enn det er digg første gangen. Og det er sånn som går seg til. Da er det også viktig å bruke god tid med hverandre før man eventuelt har sex. Bruke god tid til å ha et foreplay, hvor man kan ta litt på hverandre, snakke litt sammen, og ekstremt viktig å være trygge på hverandre, og at begge er sånn der at det her skal vi gjøre sammen, og dette skal gå fint for begge to, og ta det rolig, bruke god tid, og ikke bare kjøre tog inn i tunnelen, fordi det er ikke godt for noen. Jeg egentlig ikke liker å ha sex. Jeg vil bare at han skal ha det bra. Jeg føler meg dum på grunn av dette. Det var veldig trist å lese, egentlig. Hvis du ikke vil ha sex, men du gjør det for han sin del, så er det helt feil i mine øyne. Du skal ikke gjøre noe du ikke vil på grunn av et annet menneske. Så jeg vil anbefale deg å snakke med han om det og si at jeg er egentlig ikke så glad i å ha sex, eller eventuelt finne ut måter å gjøre det på som gjør det bedre, eller bare snakke med han om det. Og det kan godt hende at han ikke har et veldig stort behov for å ha sex heller, men at kanskje du bare tror at det er det han vil. Så det er viktig å snakke der også, fordi man kan misforstå hverandre og bare assume ting som man egentlig, som egentlig ikke er sant. Hvordan kommunisere for å få den inn? Slash, hvordan vet man at man treffer? Slash, hvordan snakker man om det? Altså, hvis jeg har sex og den ikke treffer helt, så pleier jeg bare tullet og si, ja, jeg har hengelås på dåsa mi, liksom. Eller, ja, det er et puslespill å komme inn, eller bare tuller litt om det, bare sånn, ja, tissen min er så vanskelig, det er så vanskelig å komme inn, du vet. Snakk om det og bare si sånn, ja, litt til høyre, litt til venstre, ja, eller så kan du ta tak i penis og ta den inn selv. Mange, altså, jeg opplever det stadig vekk, og det er så lite kleint, det er ikke kleint i det hele tatt, at gutten ikke treffer, eller så normalt, og det er ikke noe jeg går og tenker på etterpå, at, å, han traff ikke. Det er bare, sex er ikke som en pornofilm, hvor alt går smooth, og jenta hyler, og har store pupper og svær rumpe, og gutten holder ut så lenge i flere timer, og kommer med den spruten, liksom. Hva er din personlige mening om sex med kondom? Synes du det er behagelig eller ubehagelig? Jeg kan ærlig innrømme å si at jeg har vært ekstremt dårlig til å bruke kondom, og en gang så beit meg i ræva, hvor jeg fikk klamydia. Så etter det så har jeg blitt veldig obs på at jeg skal bruke kondom, i hvert fall hvis jeg har sex med et menneske jeg aldri har sex med før, eller jeg vet at han eventuelt ligger med andre, sånne type ting. Og jeg er også veldig flink til å sjekke meg jevnlig på helsestasjon 2 uker etter sex, og det er ikke noe gøy i det hele tatt. Jeg liker veldig godt å bruke de fra RFSU, som jeg har snakket om, de Beyond. Fordi det føles ut som at det ikke er en kondom der. Det er liksom ikke noe forskjell. Jeg har ikke noe imot å bruke kondom. Det er egentlig ikke så veldig mye forskjell. Det er også en vanesak om du er vant til å ha sex uten kondom. Så selvfølgelig vil du på en måte kjenne noe forskjell. Men jeg tror det har veldig mye med bare innstilling. Og det skal ikke ha så veldig mye å si om du har på en kondom. Det kommer ikke til å dempe stemningen for min del. Jeg skal hvertfall, altså om jeg har sex med noen, så skal jeg hvertfall si at du smeller opp dongen ASAP Rocky. Fordi jeg skal ikke ha noe tull. Hvordan ta det opp med partner at sexen er dårlig? Er redd for at det skal bli for direkte. Det jeg hadde gjort er å heller, altså ikke fortelle han hva som er dårlig, men heller fortelle han sånn, jeg liker det og det, det synes jeg er godt. Kanskje du kunne gjort litt mer av det her. Når dere har sex, bare for eksempel si, ta meg der. Fortell han hva du liker, og ikke si, det her var dårlig, det her liker jeg ikke, det her er kjempedårlig, det er dårlig sex. Det ville jeg gjort. Jeg er jente og liker å se på lesbisk porno, men jeg liker ikke jenter. Vet du hva? Der er vi to, holdt jeg på å si. Jeg også liker å se på lesbeporno selv om jeg ikke er lesbisk. Det jeg har kommet fram til er nok det at det er det nærmeste nytelse for jenter man kommer på porno. For eksempel vanlig heterofil porno, så er det bare det, det er mest fokus på at gutten skal nyte og gutten skal komme. Det er ikke så veldig mye fokus på jentas nytelse, mens ved lesbisk porno så vet jo jentene hva de driver med, fordi begge er jenter og de vet hvor de skal ta, hva de skal beføle og kjenne på. Da vil det også føles bedre for oss jenter som ser på, da, at man ser på en jente som får en riktig nytelse, og at det ser behagelig ut, og at det er fokus på at jenta skal nyte det. Så det er det jeg har kommet frem til, og ja. Hva synes jenter om at gutten får boner under spuning? Det er jo ikke alltid styrbart. Så jeg synes det er helt naturlig. Det er ikke sånn at jeg ligger der, og hvis jeg spuner med en gutt og han plutselig får boner, så tenker ikke jeg sånn, herregud, han fikk boner. Det er sånn, ja, jeg skjønner at han kan få boner, fordi jeg ligger og spuner med han, og rumpa mi ligger helt inntil hans
nedre deler, så det ikke noe rart at den reiser seg. Og som sagt, så kan man få boner også sykt mye rart, da. Bare tenke på en dritgod sjokoladekake, eller tenke på en dritdeilig sommerdag. Det er liksom så mye rart gutter kan få en boner av. Det jeg tenker, jeg tar det egentlig som et kompliment, ja, hvis det skjer med meg, for da er det sånn, ble du litt sånn tent av å ligge ved siden av meg nå? Synes du jeg er flott? Så jeg tror de fleste jenter ser på det som et kompliment egentlig. At dere får boner av å ligge inntil oss. Finnes det noe prevensjon for lesbiske for å unngå smitte? Har alltid lurt på det. Det har jeg også lurt på, men jeg har funnet ut at det er noe som heter en slikkelapp. Og det kan man også lage av en kondom. Ta oralsex på en jente, så vil det unngå da smitte. Så det kan du også lage lett av en kondom. Fordi en slikkelapp kan du også kjøpe, men det er nok veldig dyrt, så hvis du kan lage en liten hjemmemekk, så funker det også. Jeg lærte det her i stad, så jeg er like forbauset over at det finnes som deg. Så det her er egentlig de spørsmålene jeg har valgt å svare på i denne videoen. Jeg setter utrolig stor pris på at dere åpner med meg og sender inn så ærlige spørsmål. Og at dere bare tør å fortelle meg ting. Altså, jeg er bare kjempeglad for at dere forteller meg. Dere kan også delta på en konkurranse hvor dere kan vinne en goodiebag fra RFSU med glidemiddel, orgasmekrem, kondomer. Altså, du kan bare tenke deg shave gel. Så mye, og jeg har selv fått den goodiebaggen, og jeg er sykt fornøyd. Den orgasmekremen fra RFSU er aldri vært borte i en så bra orgasmekrem i hele mitt liv. Så det du må gjøre for å delta i konkurransen er... Så jeg håper hvis du har lyst til å vinne en goodiebag fra RFSU, så er det bare å delta. Og så anbefaler jeg dere alle å sjekke ut Dare Condom 2-kampanjen til RFSU på det sterkeste. Det hjalp meg masse til å liksom skjønne at ok, gutter er også usikre under sex. Jeg tror hver enkelt person tenker at den andre parten er den kule, eller den som har mest erfaring, eller den som dømmer, eller du vet. Tusen takk for at dere så på denne videoen. Jeg er bare sykt takknemlig for at dere følger meg og har sendt inn disse spørsmålene, og jeg håper at jeg ga dere noen tips, eller roa dere ned, eller bare hjalp dere litt på veien. Ses vi egentlig i min neste video. Husk å gi videoen en tommel opp, og trykk på abonner hvis du vil se flere videoer fra meg. Så snakkes vi. Ha det!